er det Finnmark Forsamling kommune. Det gjør du ikke det. Du skatter jo der nede hvor han kommer fra. Så du skatter jo ikke det Forsamling kommune. Så det vil si at vi får ingen gevinst i Forsamling eller annet enn det de har fått tak i. Har de ikke ansatte kjøper, de ikke var der, er det ikke bra? De handler en del. Men enkelte bruker å ha litt varer, eller bruker, enkelte også bruker å ha litt, hva det heter, dyre vaner, som kanskje ikke nødvendigvis lokale bedrifter kan levere på samme nivå. Selv om vi har en fiskebedrift som gjør det veldig bra. Men det første jeg tør å spørre på, har SV kommet til krefter? Tør du å svare på det der? Da har du sagt 750 000, eller skal vi selge til 2 måneder på? Det kommer jo an på, hva som blir igjen i kommunen, altså skal det selges for 4 millioner for at det skal være noen der to helger i juli, så nei. Absolutt ikke, altså vi må kunne være såpass tøffe og si at vi heller ønsker å benytte oss av lokale interesser som faktisk er i kommunen, og ønsker å starte noe i kommunen som kanskje ikke har 4 millioner, men som har 750 000 og ønsker å starte opp det samme og faktisk... Nei, det er ikke snakk om det, det er snakk om landbruk, formål. Jo, men altså... Ja. Eller landbruk er også næring. Landbruk er næring. Primær næring. Noen flere som tør å si det? Ja. Eller vi? Jeg og Jakke bruker mye penger lokalt. Ingen tvil. Jeg er landbrukets mann. 750 000, jeg kan gå opp til 900 da. Men landbruket bør ha det med eiendommen til landbruksformen. Har du tenkt på det? Ja, jeg tenker at landbrukseiendommer er jo omfattet av konsesjonslov. Så det er jo egentlig over, oss som, over det vi som politikere nødvendigvis kan... Si. Det er det som er saken, hva skal man... Jeg har lyst til å ta en liten sammenligning. Jeg kommer litt fra Havøysund. Landbrukskommunen Havøysund. Fiskerikommunen Havøysund. Fiskerikommunen Måsøy, og der er det veldig mange nå som har kastet seg på havfiske som næring. Veldig bra for kommunen, vi applauderer, vi klapper, vi synes dette har vært fantastisk. Konsekvensen av det som har skjedd der ute er at det er veldig mange hus etter hvert som er solgt til eksterne aktører som bygger opp. De har full aktivitet fra mai til september. Masse aktivitet i bygda. Vinteren står husene tom. Svarte, med svarte gapene, svarte gapene hold i. Og jeg er redd for at det samme kan skje som en følge av hvis vi nå skal begynne å selge unna eiendommene våre til utviklingen. Så før jeg sier jeg mener noe om den spesifikke eiendommen, så tenker jeg at konsesjonsloven gjelder. Vi er nødt til å ivareta de næringene vi har, så må vi se det her i et helt helt perspektiv. Jonas og Høyre, har du tenkt litt mer, kan du si litt mer om? Jeg synes du sa ingenting. Hvordan tenker dere rundt i Høyre? Nei, utgangspunktet så er det jo da, jeg mener grunneieren skal ha sin rett til å kunne forvalte sin egen eiendom. Det er faktisk enkeltmenneskets mulighet til egen hevd. I den saken her så er det jo da, at det jeg sier at vi skal ta imot millionærer, selvfølgelig skal vi gjøre det, men det er ikke sånn at de presser seg forbi gjennom alle lover og regler som eksisterer, bare for at de har penger. Det kan vi ikke gjøre, vi må faktisk ha orden på de tingene der. Men i utgangspunktet, jeg mener at det er mye landbruksområder som er tilgjengelige, som er ubrukte. Da vi kjører opp gjennom Ilskog, så ser du områdene der. Vi har flere jorder selv der som ikke benyttes fullt godt nok ut. Jeg mener at det er... Der er plass til alle sammen. FRP og Torgeir? Ja, vi bor jo i Norges tredje største kommune i areal, så plass burde jo egentlig vært nok. Men vi er veldig opptatt av den private eiendomsretten. Og at det kommer kapitalkrefter til Porsanger kommune, det er vi ikke så veldig bekymret for. Når den da kommer og skal drive næring, om de ikke skotter til Porsanger kommune, så skaper de drift til... Jeg vet ikke hva som er best å ha milliardærer på som turister, eller bobilturister, kanskje jeg legger igjen mest. Det har jeg ikke prøvd å gjort noen undersøkelse på, så det vet jeg ikke noe om. Men personer som for eksempel Trond Moen, som bidrar til Porsanger, til idrettslag, til andre ting, det er veldig positivt, det skaper positive greier. Og at det absolutt er med milliardærer eller rikinger som kommer oppover og har hytte opp med lakselver hvor det måtte være, de kan faktisk selge nordlys om vinteren, selv om ikke laksen er oppe i elva. De kan selge skuterturisme, de kan selge det ekstreme med en nordnorsk vinterstorm, og faktisk tjene penger på det.
det faktisk næringsutvikling egentlig som søker på det kommer. Synes du mot å selge for 4 millioner? Jeg får å selge til, hvis jeg hadde heller å selge med 4 millioner enn 750. Det synes jeg at, og for meg, om det står en i øvre lakselværing i elva og sier at det her er mi elv, ingen andre får fiske der, eller det står en milliardær, det mi elv, jeg ser ikke den store forskjellen egentlig. Hvis det det som skal være. Det det som er saken her. Hva får politikerne for? Skal man... Ja, klarer du å få 4 millioner for det å få omsetning. De som selger en eiendom for 4 millioner i Lakselv, kanskje det noen som bruker de 4 millionene til å starte næring. Jeg tror ikke det nødvendigvis sylte ned i banken og sier, eller legge dem i skattekiste under madrassen. De bruker kanskje 4 millioner på bedriftsetablering i Porsanger, som skaper gjenvekst. Ikke negativt at det pulles pengene i Porsanger. Helge, på gjennom etterpå. Så runder vi av det hvis ingen vil... De bedrifter som etablerer seg, der besørger vi jo at det kommer skatteinntekter til kommunen via eiendomsskatten, så det jo Fremskrittspartiet med på, så det ingen problem. Til Aina sine hus i Havøysund, så er det riktig, det mange hus som kjenner Havøysund godt, det mange hus som er mørke i løpet av vinteren, men om sommeren er det folk i dem, og den store forskjellen er at nå er alle husene nymalt. Det var de ikke for 10 år siden, altså det har skjedd mye bra i Havøysund, og det er solgt nesten like mye maling i Havøysund som i Hammerfest, tror jeg. Jon, du får siste ord, kort og konsist, ja. På maling. Ja. Jeg tok det. Nei, altså det er jo det som man ser, altså vi har blitt kritisert for det at vi er for slappe distrikter, vi får ikke til vekst, ungdom flytter ikke hit. Noen plasser som gjør det til. Problemet med mange når folk flytter, det er jo det at å få ordne seg med eget husvære. I stedet for å bo på gutt- eller jenterommet og hjemme hos foreldrene, hvis de enda lever, og hvis huset allerede ikke er solgt. Og det er jo det som er en masse problem, for det koster veldig mye å bygge et hus i dag. Og man kan kreve enda mer ute i distriktene. Og det er klart at vi har også sett i børsa, vi har hatt nye familier som kommer til, men vi har problemer med å finne hus, for det er de med penger som betaler mye mer enn takst for som kjøper huset. Og det er kanskje for nærhet til Børselva eller Lakselva eller noe for å fiske. Vil du gjøre det? Altså, vi må... Det finnes jo kommuner som har... Altså, ja, altså, det finnes kommuner, og mange kommuner har gjort, altså... Vil du? Moren min er fra Sørland, og slekta kommer fra de her berømte Tromøya og sånt utenfor Kristiansand, og der er jo boplikt av mass, for å si sånn. Den er kanskje litt kraftig, den systemen der. Boplikt i børsa for å hindre det der. Kunne du tenke deg å få sånn? Det er vanskelig å få til. Det er vanskelig å få til. I forhold til lovverket også. Vi har tross alt et lovverk som vi... Og det som er i forhold til hva som er at hva man får til og hva man ikke får til, det bør være likhet for loven